Jeg har ikke fått sove i natt. Når jeg lukket øynene spant rommet rundt sin egen akse. Frykten for at jeg skulle flyte av gårde slo meg hardt i trynet. Likedan som at jeg var helt på trynet i det jeg ankom rommet mitt. Jeg hadde ikke klart det alene. Spurte ikke om hjelp, men de hjalp meg tilbake fordi jeg var i en tilstand hvor jeg ikke var i stand til å ta vare på meg selv. Jeg hater å være en byrde for andre, så jeg burde begynne å ikke drikke så mye. Men det glemmer jeg like fort som at jeg har glemt alt som ble sagt og gjort i går kveld. Men i dag, da skal jeg ha alt på stell. Såpass mye skylder jeg meg selv, selv om det ikke har vært så ille. Jeg hadde vært snill og grei, men nå kjenner jeg at jeg er lei av å våkne til solskinn gjennom ruta. Men tankene, de er tåkete i hodet som ligger tungt på puta. Har sovet rundt omkring mer eller mindre 2 timer i natt. Det er vanskelig å sovne når man får hosteanfall hver gang man puster inn. Men fikk i det minste 2 timer med søvn, før jeg ble vekt av alarmen. Kaldsvett reiser jeg meg sakte fra sengen og går skjelven og irritert inn på badet. Skru dusjen på brannskadevarme i et håp om at sjuken skal forsvinne. Den blir satt på pause under dusjen, men smyger seg tilbake sekunder etter den er av. Grøt, 2 kaffekopper, appelsinjuice, rå honning og en pille C-vitamin til frokost. God start på dagen. En dag som blir brukt til å reise fra Bergen til København. Jeg liker godt å reise, så lite søvn det plager meg ikke. Jeg ser frem til å være i København, men frem til det så må jeg prøve å hvile litt.